Jeg bruker powerlift-bilder for å bygge styrke og utholdenhet når jeg spiller. Ja. Og jeg bruker en sekvens der jeg starter på firedele, går til åttendele, triole, sekstendele, kvintol, sekstol. Ja, og cirka ett minutt, sa du, på hver cirka av de... Cirka ett minutt ja. På hver av de. Ja, så opp til kvintol så bruker du da cirka fem minutter totalt. Ja. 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 Som en del av en... Som en del av en runde. Ja. Ja. Lar du stikke av da virkelig sprette opp igjen, eller? Ja. Kunne du vise bare hvordan du starter med enkle slag? Da er det selvfølgelig stikkontroll. Ja. Rebound. Men du kan jo også, for poenget er også å bygge styrke så du har kontroll på håndleddet ditt. Ja. For i mesteparten av musikken i dag, det er jo, ja, eller selvfølgelig i største delen av pop, rock, funk delen, så bruker han gjerne mer håndledd enn fingre. Ja. Mens mer fingerteknikk i jazz og... Da blir det rebound, ja. Hvordan oppleves det nå i hendene når du har så mye tyngde i stikkene? Det oppleves som det går automatisk. Ja. Rett og slett. Det er bare fokusere på å... kontrollert bevegelse. Lar stikka gjøre jobben. Vekter for romslagere.